President, jeg kan I hvert fall si meg enig med saksordfører I en ting, og det at det en av de sakene I Stortinget hvor det klarest fronter, og saken ser ut til å ha låst seg ganske kraftig. Det sukkes litt I finanskomiteen når det kommer nye forslag om formueskatt. Sånn at det I hvert fall klart. Men det argumenteres fra de rødgrønne side, og I og for seg også saksordfører, på at fellesskap må finansieres. Formueskatten en særdeles skadelig måte å finansiere det på. Og det argumenteres med fordelingsvirkninger som meget uklare. Hvis man går inn I materialet og vil se, så vil man se at fordelingsvirkningene ikke heller særlig gode av den skatten. Dette en særnorsk skatt på norske arbeidsplasser, eid av nordmenn som bosatt I Norge, og den kan man forstå den som vil. Torgeir Reve var på landsmøtet I Høyre, og han sa at det ikke lenger var debatt I akademiske miljøer om hvor skadelig formuesskatten sånn sett var. Han la vekt på at aktive eiere, mangfoldig privat eierskap, var en særdeles viktig del av det å utvikle framtidsrettede næringsklynger I Norge. Staten kan ikke ta alle roller, og den kan I særdeleshet ikke ta mangfoldets rolle. Det går I forhold til å finansiere alle mulige nye ideer der ute, som en eller noen av de kan komme til å bli framtidige bein vi skal stå på når det gjelder velferdssamfunnet. Det formuesskatten ganske effektiv I å angripe. Så jeg registrerer at rødgrønne representanter går rundt I Norge og gråter når bedrifter selges ut av landet. De gråter når lokalmiljøet rammes av at private eiere ikke stiller opp når bedrifter går dårlig. Og de gråter når gründere må selge ut sine ideer til utlandet. Da etterlyser man tålmodig privat eierskap. Man skulle hatt mer tålmodig privat eierskap. Det har jeg sett en rekke ganger. Hvordan skal man kunne være tålmodig når man får en skatt på opp til 1,1% av verdier som ikke gir avkastning? Da man ikke særlig tålmodig. Hvis det noen som villig til å kjøpe det, så selger man fortere enn man kan klare å skrive under kontrakten. Det måten vi driver eierskapet ut av landet på, og hvis man følger også det Torgeir Reve sa, så det en uhyre skadelig skatt I forhold til framtidige sterke næringsklynger. Vi kan ta et eksempel med en gründer som har en riktig god idé, som blir verdsatt høyt, og mange har lyst på å være med på. Da vil den gründeren etter hvert måtte skatte av verdier som ikke gir avkastning, for de fleste vil gå inn og bruke overskuddet som den eventuelt genererer til å utvikle bedriften videre. Og hvis han har vært så uheldig og tatt med seg utenlandske eiere, som ikke vil ta ut utbytte, men som heller vil bruke det på å utvikle bedriften, så må gründeren etter hvert selge seg ut og la utlendingene overta, eller andre eiere overta. Det kan jeg ikke se fornuften I. Vi har I og for seg et ganske godt eksempel fra utlandet. Apple et rimelig godt kjent selskap. Det bør det også være I Stortinget. Steve Jobs betalte ikke ut $1 I utbytte så lenge han satt som eier, og så lenge han satt som administrerende direktør I Apple. Det gikk så langt at de opparbeidet en kontantbeholdning på $100 milliarder, og verdien på selskapet var $500 milliarder, og det gikk over en 20-årsperiode eller noe sånt. Nordmenn kunne ikke ha vært med på, eller kunne ikke ha skapt den ideen, samme hvor mye vi ville ha drømt om det. Så ville ikke en nordmann kunne hatt råd til å gjøre det samme. Det kan man forstå hvis man vil, president. Jeg forstår det ikke. Så med det så tar jeg opp de forslag som Høyre står bak I innstillingen. Da har representanten tatt opp de forslag han selv omtalte. Det blir åpnet for replikkavgang, begrenset til inntil 3 replikker. Første replikant representanten Irene Johansen. Johansen, vær så god. President, det har vært fokus på forholdet mellom LO og Arbeiderpartiet I det siste, og LOs økonomiske støtte, og påstander om stor innflytelse på Arbeiderpartiets politikk. Mens I dag så kunne vi lese at Høyre har mottatt 31 millioner fra 2008 til 2010 fra rike givere. Høyres bidragsytere kan spare millioner I skatt dersom
Og flere vil kunne betale til de har 0 i skatt dersom Høyre får avviklet formuesskatten. Mer enn halvparten av formuesskatten betales av 2,5% av landets rikeste mennesker. Og da blir spørsmålet mitt, hvorfor Høyres viktigste prioritering å gi milliarder av kroner i skattelettelse til landets rikeste? Det det som gøy å bruke penger på? Gundersen, vær så god. Det har jeg nettopp forsøkt å forklare det, for vi ønsker et sterkt mangfoldig privat eierskap i Norge. Men vi veldig opptatt at alle skal bidra til velferdssamfunnet. Og det har vi klare formuleringer på, og det skal vi nok også klare å finne løsninger på. Så vi erkjenner at nullskattyterproblematikken der, men vi vet at også formuesskatten den svært skadelige måten å løse den utfordringen på. Nå kjenner jeg også tilfeldigvis til giverne som står bak at Høyre nå har blitt det partiet som i hvert fall en del av det. Og det rett og slett et bredt folkelig engasjement for å styrke Høyre. Det ikke sånn at det store givere som står bak. Det privatpersoner som velger å gi småbeløp til Høyre, og det ser jeg som svært gledelig. Det gir en god rotfeste i norsk demokrati.